Hva morgunet som mål. Vegna Dona vil bjóða tykkun velkomin til hátíðarlutna hér í listasalen í Føroyum. Í samband við að Kærleiksskúlan 2013 kemur út. Og ég er 15 ári að Kærleiksskúlan kemur út. Fyrst og fyrir verð í 2009. Kærleiksskúlan eitt átak. Her Dona saman við listasalen í Føroyum utvelur eitt av Føroyum metastu listafólkum að snýtjela kúluna. Kærleiksskúlan eitt yndisligt listaverk og en savnaðargripur og vi sér at det innihaldið av sonnum víru, kærleika og vinarlega. Kærleiksskúlan ein mundblåst kúla og ein glaskúla og uppi brá av kærleika og gøsku. Kúlan håndgjörd og hvørst upplegg avmarska. Ikki tvær kúlur óins. Men hver ætsta kúla yndisli á sinn egna hótt, just ætts og hverst menneska að gjør. Og det svo tann spennandi lötan komin, her við fyrst skulu átuga listafölkja og hefur snýtju við kærleiksskúluna 2013 og við skulu æsni handa fyrstu kærleiksskúluna til eina virliga fyrirmynd innan rumliga arbeidsmarsnæðin. Og erum við átug að leka, så kemur Merta Rasmussen, stjóri í vinnjúsnum að flýta fram röfum. Atna Merta, så átug að við listafölkja, og í færhöfi að gröja okkur frá um snýju að kærleiksskúlu. Og her eftir kemur Karen Kjellbro, stúrisforskvinna í Dona, að handa fyrstu kærleiksskúluna 2013 til eina virliga fyrirmynd innan rumliga arbeidsmarsnæðin. Og vi bjóða sjóvandi ösinni opið og okkur skott. Så tíð eru velkomna að fóa tykkum mían og ösli aftanna. Fyrst við að innsja hjertalega velkomin til Mert og Rasmussen sem kemur að flytta röðum fram fyrir okkur. En god morgon och sommar. Det är vist mer han hejer att se några år ut i en av femta kärleksskolan så att Dona vill avtuga. Och det tack sig för. Och jag kan inte annat än vettna och kunna tacka Dona för det. Att jag efter i år gav och möjligheten att köpa en jävla gott och närmaste som gav så goda mening. Jag är väldigt lotor, pruttar att Dona lär en förskolista folkom och peningen som kommer in vill jag brukta som utskåd i tuttningarvikla arbetarna som Dona gör på en enaste del. Vi åpner for arbeidskjærafella, jo det arbeid som Dona gjør ser av stålen tøtning. Et av tøtninger mykler seg tilføren til dere her var over samfunnet i folket og tar arbeidsmøyen. Det er alltid avgjørende at dere rødgjør til tilføren til så vel som gjør. Arbeid som vi gjør til Dona en lir og røktene av dessen tilføren til. Så løs at de som av enkvarer i årsøk kommet så løs fire, at det ikke finner at hun kunne virke ved fotler i årske, Jeg har mulighet til å komme fire til at år og komme etter arbeidsmarsmen, og gjennom trykken omkvarve, da vi ikke har skolen et eller annet verstøvn som du nøver. Hette for skjønne å komme etter arbeidsmarsmen. Så det som ødelokker samfunnet er skrevet sammen i det, er bruk for ødelom, så det som trykker okker velferd samfunnet fremholdene. Til verre er det da så løs, at okker mange bare som arbeidsgiver og startsfeller, ikke mekkene til å gå mot i ødelom hjemme, som kunne være vidt til å skapa virer i samfunnet. Hette en avbjøving, som Dona kan være vidt til å løse. Men ånden gjør noe ensamhet. For arbeidskjører og fele her hos han ved fagfeltet valgte av et protokollat til sottmålene om rumlige arbeidsmarsmer. Her vil sagt at semmer om å fremje starsetene av folket vi kjører til førelegg. Hette godt, og da legger trus til parstene av arbeidsmarsmer om å fremje gode intensjoner i verst. Da alle parter viser gode vilje, åpner det opp for mulighetene som får tingene å flytte seg. Så tar åkken alt som ræver om å være kreativ og hitte etter noe om mulighetene, for å komme nærmere endamålene om at alt som vilje og evner det får høve til å gjøre sutt, eisene og arbeidsmarsjonen. Kreativiteten til å skape løsner han har for, og skulle bare skapa omstøver for å få noe lov. Kærleiksskúlan vil være tid om flere første takker lov på takk sammen, og hente åttene og minne noen om som værer av arbeidsmarsnæren,
om att jag kan hända skärman till att skapa för att hela slåsna. Tack för det.